Da har jeg den glede å ønske velkommen til FIX sitt tredje webinar denne våren 2020. Vi har hatt to tidligere webinarer. De handler om elevaktive undervisningsformer og vurdering. Du finner de på vår YouTube-kanal. I dag er temaet hva forskningen kan si oss om den situasjonen vi har vært oppe i. Og dere ser her at vi har med oss flere forskere, både fra innland og utland. Og aller først, før jeg presenterer programmet, så har jeg lyst til å presentere våre to norske forskere som jeg har med. Skal jeg presentere de engelske senere. Marianne Haglia fra Høgskolen i Østfold. Velkommen. Du skal få lov å si mer om både det som skjedde på denne Facebook-gruppa som svært mange kjenner, koronadugnad for lærere, og så skal du si litt om en undersøkelse som du gjennomførte der. Og Siv Fjørtoft fra SINTEF, Trondheim, velkommen. Dere har gjort også en undersøkelse som du skal si noe om. Fint at du med. Takk. I denne første delen av webinaret så skal vi prøve å gi en oversikt over ulike sider ved det som har skjedd. Og det henter vi både fra forskningsprosjekter som har skole som ett av flere temaer, men vi henter også selvfølgelig fra forskningsprosjekter ofte utført av utdanningsforskere som da opptatt av utdanning. Og jeg skal nå dele skjermen med dere igjen, slik at vi kan se videre på noen av de tingene som skal se. Marianne Haglia og Siv Fjørtoft altså allerede presentert, og så kommer jeg tilbake til Dawn Hathaway, Jonas Lindroth og Julian Sefton Green. We'll hear more about you and also your research in part 2 of this webinar. But the first part is in Norwegian. Og da skal jeg begynne med rett og slett det vi har kalt for den digitale grunnmuren i norsk skole. I FIX har vi arbeidet ved lengre tid med å lage en liste over først de 50 største kommunene i Norge, og deretter de 100 største kommunene i Norge, og ikke minst hvordan de var rigget med å gi en digital enhet til hver enkelt elev, det vi ofte kaller 1-til-1 klasserom. Den viser at nesten en halv million elever i norsk grunnskole går på skole i de 100 største kommunene. Dette utgjør altså 81% av alle elever. Så når vi da har undersøkt nå de 100 største kommunene, så er det godt over 80% av elevene som er der. Og i disse kommunene så har FIX samlet dataopplysninger om elevene det siste året. Og utifra det så har vi altså funnet ut at det slik at over halvparten av disse 100 største kommunene i Norge har full 1-til-1 dekning og hadde det i midten av mars. I tillegg så har en rekke kommuner 1-til-1 for en majoritet av elevene. Altså det betyr at mange kommuner hadde full 1-til-1 dekning, mens under halvparten av kommunene også hadde 1-til-1 dekning, men den var ikke for absolutt alle elever. Så totalt den digitale dekningen, for å kalle det 78% for elevene i disse kommunene. Dere kan studere i detalj denne siden over de 100 største kommunene i Norge på FIX sine hjemmesider. Vi legger ut hele listen der, og mer og opplysninger knyttet til det. Vi skal se på to undersøkelser først. Den ene Senter for forbruksforskning, SIFO, som publiserte en undersøkelse for bare 7 dager siden. Der spurte de foresatte om hva slags type digitalt utstyr man brukte under den digitale hjemmeskolen. Og som dere ser her, så har man ikke alder på elevene, men man har alder på de foresatte. Det var 214 totalt, og blant disse så ser dere at særlig de som mellom 40 og 60 år, og da antageligvis har en overvekt av elever på ungdomsskole og videregående skoler, de bruker i veldig stor grad skolens PC og nettbrett. Mens dette mindre utbrett blant de foresatte som i alderen 18-39 år. Og dette stemmer jo ganske godt med det bildet som vi har tegnet ved de 100 kommunene.
Og så har jeg lyst til å vise en oversikt til, fordi at i samarbeid med Feide så har jeg fått rett og slett alle innloggingsdataene, og det en topp her, og alle som har vært involvert i alt det som har skjedd det siste, vet jo at den toppen, den heter mandag 16. mars. Da logget ikke mindre enn 1,4 millioner mennesker seg inn på Feide, og det altså de tallene hentet ut for lærere og elever i norsk grunnopplæring. Det slik ved Feide-innlogging at du kan bli registrert to ganger i løpet av en dag, og du blir også på nytt registrert hvis du går inn i en ny, nytt læremiddel. Slik at det klart at tallet her høyere enn antall personer. Men hvis vi ser på hva som skjedde før 16. mars, og hva som skjedde etterpå, hvilket nivå det la seg på, så det helt klart at Feide-innlogging, altså antall elever som jobbet digitalt opp mot Feide, økte med et sted mellom 30-40% fra 16. mars og utover. Jeg sa at jeg skulle si noe om generelle undersøkelser innledningsvis. Fafo har jo tidligere arbeidet med noe de kaller digitale skillelinjer, og der viste man at digitalisering og undervisning ikke nødvendigvis skaper sosial utjevning mellom elevene. De har også nå gjort en ny undersøkelse. Der det 349 av de 1001 som har svart i perioden 14-21. April som har barn i grunnopplæringen. Og 8 av 10 av disse sier at undervisningen har gått veldig bra eller ganske bra. SIFO, som jeg nevnte og som jeg viste en slide fra innledningsvis, de har også gitt ut rapporten Digitalt koronaliv. Dere finner den lett ved å google. 218 voksne her har barn i grunnopplæringen av de 1000 som har spurt. Undersøkelsen har gjort i den første uka i april. Og der en slags hovedkonklusjon og overskrift at man mestrer hjemmeskolen godt. Men alle dere som sitter her nå og hører på, og som har erfaringer enten personlig eller har lest andre undersøkelser, vet at disse undersøkelsene blir litt grovkorna. Og hvis du ser også på en sånn undersøkelse som dette her, hvor man prøver å variere litt om hvor godt det har fungert, så ser vi jo at tallet stiger utover. At de som på en måte foresatte i den høyeste alderen, og vi kan forvente at de har de eldste barna, der har det fungert best. Så vi tar med oss denne foreløpige konklusjonen, at det stor variasjon, men at det har kanskje fungert noe bedre for de eldste barna enn de yngste barna. Kanskje ikke så mye nytt under solen for mange av dere som nå ser på. Derfor har jeg lyst til å gå til en insider, og det deg, Marianne Haglia. Du har sagt ja til å være med, og det jeg veldig glad for. Du med også fordi at du sitter i den posisjonen at du både ved en høyskole, og du har arbeidet helt sentralt med lærere over lang tid i det som ble det stedet lærere traff hverandre på Facebook, nemlig koronadugnad for digitale lærere. Kan du aller først si noe om hva som skjedde de første par ukene i den Facebook-gruppa, og hvordan det var å fasilitere den gruppa sammen med de andre som du jobbet med? Du har jo allerede nevnt 16. mars. 11. mars opprettet vi gruppen, og i løpet av to døgn hadde vi 30 000 mennesker inne. Jeg har aldri hørt om en Facebook-gruppe som har økt så fort. Jeg modererte døgnet rundt de to første ukene. Folk var... de handlet, og de visste nøyaktig hva de skulle ha, veldig mange. Bortsett fra at de spurte, hva kan jeg bruke til det? Hva kan jeg bruke til det? Hvordan gjør jeg det? Hvilke knapp trykker jeg på? Er det noen som har? Så det var en gruppe for lærere og av lærere. Det var kjempegøy, men det var hode og hale og armer og bein. Så fikk man altså gått over 60 000 i denne gruppen når det hadde gått noen uker. Og så brukte du noe av din tid også på å lage en undersøkelse, som på en måte hver fredag var det i hvert fall i starten, prøvde å oppsummere litt, for du fikk liksom de ferskeste data nesten live.
det mulig å si noe utifra den undersøkelsen, men også ditt inntrykk generelt om hvilken funksjon denne Facebook-gruppa hadde for lærere I disse 8-10 ukene nå? Det var et sånn halmstrå for en god del mennesker. Det var et sted hvor de kunne spørre om alt. Det var lav terskel for å spørre. Du kunne komme inn og spørre om helt sånn... De sa, å nå spør jeg sikkert om noe dumt, men de turte å spørre. Vi hadde lærere som meldte seg inn på Facebook for å nå denne gruppen. Du så når du skulle godkjenne medlemskapet, så så du at innmeldt 14. mars 20 og lærer. Så det var, ja, det var rett og slett lærerne hjalp lærerne, og det var alt. Og det, jeg tror det var en trøst også for mange å kunne gå dit, og for av og til så fikk vi litt sånn, dette går ikke, eller hvordan gjør jeg det, eller ja. Så det var rett og slett mennesker som var der for mennesker. Mm. Vil du si at funksjonen til denne Facebook-gruppen endret seg noe I løpet av, ja, nå har det gått 2,5 måneder? Ja, det var jo veldig sånn I starten, hva gjør vi? Og I starten var det veldig sånn teknisk. Etter hvert så ble det mer og mer metode, spørsmål. Flere fikk øynene opp for podcast, for eksempel. En morsom ting som dukket opp, som jeg egentlig ikke hadde sett noe særlig av før, det var jeg kommer tilbake til det. Men det var mange forskjellige typer metoder da, som escape room, som var litt morsomt, som flere grep tak I. Så det var, de delte sånne morsomme ting, og så, men så kom påske. Da hadde det vært sånn, folk var helt utslitt, ikke sant? De hadde egne barn, og barn på Zoom, og det var liksom alt på en gang. Og I påsken så liksom landa ting litt inne på Facebook-gruppa. Det var litt sånn diskusjon politisk og litt sånn. Og vi måtte ha en diskusjon på hva det gruppa egentlig skal være på. Skal vi tillate politikken inn her? Så da landa vi på at nei, dette lærere for lærere. Og etter påske så var det en helt annen ro. Da hadde liksom hele gjengen bare landet. Nei, vet du hva, dette fikser vi. Vi fortsetter sånn som vi har gjort før påske. Og resten vet dere selv, nå jo skolen begynt å åpne igjen. Tusen takk til deg, Marianne. Det veldig gøy å høre det fra noen som sitter på innsida, og som jeg også har hørt med andre som har fasilitert I gruppa. Altså, det var en 24-7-jobb, rett og slett, det første døgnet. Jeg sa innledningsvis at vi skal se også på de undersøkelser som gjort av skoleforskere. Da har de altså stilt spørsmål knyttet til det som har skjedd med den digitale hjemmeskolen eksplisitt, og ikke spørsmål om hjemmekontor eller hvordan man har ordnet økonomien og andre ting. En av de virkelig store undersøkelsene en undersøkelse som forskere på Universitetet I Oslo og Oslo Met har gjort. De har, for å ta foresatte-delen av det, over 4500 foresatte som har svart. De har stilt spørsmål I perioden 20. til 27. april. Og I undersøkelsen så viser det seg at ungdomsskoleelever fikk mye tettere oppfølging og var I direkte kontakt med læreren sammenlignet med elever på barneskolen. Og det som overrasket kanskje forskerne mest, og som det var sagt på I Aftenposten et par uker siden, det var at 54% av foresatte til elever på småtrinnet, 1-4 altså, sier at deres barn hadde kontakt med læreren 2-3 ganger I uka eller sjeldnere. Og her var altså kontakt det som man forstår som samtale med lærere, enten muntlig eller skriftlig, for eksempel via chat på læringsplattformen, digitale videomøter eller sms og telefon. Og denne undersøkelsen professor Kirsti Klette og professor Marte Blikstad Ballas, begge vi I ILS, og også forsker Astrid Roe, også I ILS Universitetet I Oslo som står bak, sammen med Cecilie Pedersen Dalland. Fra Oslo Met. Det blir mer å lese om denne undersøkelsen, finner den lett ved å enten google disse forskerne sine navn, eller ved å se på et senter som heter Kvint, som du lett finner på universitetet sine sider. Vi skal gå videre til en av de andre skoleforskerne, og det deg, Siv Olsen Fjørtoft. Du ved Sintef Digital, og du har arbeidet mye med den digitale skolen, fordi at du hadde sammen med dine kollegaer ansvaret for
monitor, som altså undersøkelsen som skal på en måte ta temperaturen på digitaliseringen av skolen. Og den rapporten, den kom i fjor høst, men nå har dere gjort en undersøkelse blant lærere, og der ser dere på en rekke ulike ting, og jeg tenkte at du skulle få lov å snakke oss gjennom noen av de funnene. Dere hadde en første side i Dagsavisen for noen dager siden, og det går an å finne da noe om det også. Der, og så kommer det selvfølgelig med rapporter og sånne ting. Jeg skal bare skynde meg å si før du får ordet, at Bjørn Bolstad er også med oss som en slags produsent. Det går an å skrive i denne Q&A-delen, hvor man også kan sende oss et spørsmål, og sånn sett så kan han svare underveis, og så kan vi se om vi får tid helt til slutt til å ta opp spørsmål. Så er heller ikke det glemt. Men Siv, dette er en av de tingene dere så på, nemlig hvilke digitale ressurser lærerne brukte i perioden med hjemmeskolen. Hva fant dere? Ja, det stemmer det. Vi lista opp en rekke ulike ressurser som vi utifra blant annet monitorundersøkelsen som du nevnte i fjor, har tidligere kartlagt den type læringsressurser som lærere typisk bruker i undervisningen. Og jeg spurte også litt om live og ikke live undervisning, altså det med å gjennomføre undervisning synkront eller asynkront. Her er det masse tall som dere ser, men vi kan si her at i blått der, da, der er det viser hvor mange lærere som har svart, andelen av lærere som har svart at de har brukt de her ulike ressursene daglig. Og videre ukentlig, sjeldnere enn ukentlig, eller gult viser hvor mange som ikke har brukt de ulike ressursene. Men daglig, der har vi satt en liten stjerne bak, fordi at det er jo ikke sånn at alle lærere har daglig undervisning. Man kan jo jobbe deltid, eller av andre årsaker ikke ha daglig undervisning. Så de som også som har brukt de her ressursene omtrent hver gang de har hatt undervisning, da, de kunne også krysse for daglig. Og da ser vi at 65% av lærerne har svart at de har hatt en eller annen form for live undervisning. Vi har brukt Teams, Meet, Zoom eller lignende med elevene sine hver dag. Men vi har ikke spurt noen ting om innholdet eller kvaliteten på den undervisningen, så vi vet jo ikke om det er en to minutters økt for å si hei og sette i gang en time og si at her i dag vil vi at dere skal jobbe med det som står på ukeplanen, eller om det er en hel leksjon om frigjøringer eller noe annet relevant, ikke sant? Så det kan være hva som helst. Og i motsetning til de funnene som du snakket om i stad fra UiO og det som stod i Aftenposten om de her yngste elevene og kontakt med lærere, så har det her gjelder alle lærerne. Da. Vi har spurt lærere fra grunnskolen og opp til videregående. Så vi har fått svar fra 930 lærere der. Men hvis vi ser kun på de lærere som oppgir å undervise på 1. til 4. trinn, så har 55% av dem også svart at de har en eller annen form for daglig live-undervisning. Så det samsvarer ikke helt, men sånn er det med undersøkelser. Litt forskjellige funn. Er det jo sånn at man bruker flere og flere, har fått igjen opp kanskje for å spurt hva har skolen lisens på, for det er ganske mange som har brukt det skolene eller kommunene har kjøpt inn av læringsressurser. Og som vi vet så har det også vært en del fra edtech-bransjen som har kastet seg litt på i de koronadugnaden og tilbytt bruk gratis i denne perioden, og det er en god del som også har brukt de ressursene. Men veldig få lærere har brukt sosiale medier som Facebook og så videre. Det ser vi gult. 65% har ikke brukt det i det hele tatt. Og det er for så vidt greit, for de har jo andre måter å kommunisere med elevene på. Men det er også en stor andel av lærere som ikke har spilt inn egne videoer, kanskje ikke helt komfortabelt med det. Da. 38% sier at de ikke bruker sånt. Så det er jo mange. Det handler litt om det med flipped classroom, at man kan spille inn et undervisningsopplegg på forhånd og legge ut på en læringsplattform. Så her er det mye å snakke om, men vi har ut all verden til tid, så vi kan gå videre til neste, Øystein.
spurte vi lærerne om hvilke ulike læringsaktiviteter eller læringsopplegg, som jeg kalte det her da, de har gitt til elevene sine. Det var litt sånn, vi ville ikke kalle det undervisning, så vi kalte det læringsopplegg i stedet. Og her kunne man krysse av for så mange som mulig. Dermed har vi, og så har vi da rangert dem utifra, hvem som fikk flest kryss. Og omtrent de aller fleste har selvfølgelig gitt ulike former for oppgaver som krever skriving på PC og, eller nettbrett. Veldig vanlig å la elevene få se faglige videoer eller lese tekster på spesifikke nettsteder som læreren har plukket ut på forhånd. Og så er det færre og færre som gir aktiviteter som er mer sånn analog, da, som krever praktisk arbeid eller andre ting. Men det er relativt høyt andel der, og det skyldes nok at det er litt forskjell mellom trinn også. Da går vi videre. Ja, for den siste også. Det er den siste, ja. Jeg synes det er interessant å høre lærerens vurdering av hva de tenker om elevens faglige progresjon i perioden med hjemmeskole. Og den grå delen av kaka viser at 35% mener at progresjonen til elevene har vært som normal. Som en normal situasjon, mens like mange, 35%, mener at den har vært litt dårligere enn normalt, men også ser vi at hele 23% vurderer elevens faglige progresjon som litt bedre enn normalt, så det synes vi er et interessant funn. Nå skal det sies at vi har fått ca. halvparten, rundt 400, har gitt noen kommentarer i noen fritekstsvar som vi ikke har hatt tid til å analysere nå. Men veldig få vurderer elevene sin progresjon som vesentlig bedre eller vesentlig dårligere enn normalt. Ja. Tusen takk, og dette er jo også andre forskere som har sett på dette med progresjon, kom jo på en måte etter en stund ofte som sånn enkelthistorier gjennom sosiale medier og sånne ting, men det er fint at dere har tatt tak i det, og jeg må bare legge til slik at vi er presise på det, altså vi gir noen indikasjoner her, alle dere som presenterer noen funn er altså de første liksom tingene dere har analysert, og det er ikke ferdig vitenskapelig publiserte funn vi har her, men det gir oss noen retninger til å tenke hva slags type tematikk som er viktig i det videre. Jeg har lyst til å legge til også, fordi at vi har gått litt åpent ut og spurt, er det noen som har undersøkelser? Og den her er litt interessant, det er fra Tysvær kommune. Det er faktisk nesten 2000 respondenter, og det er både foreldre, elever og lærere i samme kommune, gjennomført fra 20. april til 3. mai. Og her er det en del spørsmål knyttet til liksom det kreative og medvirkning og økt selvstendighet, og der er jo resultatene foreløpig veldig positive. Så må vi se da hvordan dette arbeides med når det skal analyseres videre. Ta med en liten undersøkelse også fra Bergensområdet, det er Erik Aarbrot, en kollega som heter Lomsdalen, som har på en måte en del kvalitative data, som det der å snakke til veggen, som sikkert mange lærere har følt ved sånn live-undervisning. Og så er det veldig mange som er opptatt av elevenes psykosociale læringsmiljø. Vi i FIX har det til felles med mange andre at vi har en undersøkelse, og alle de undersøkelser som er nevnt nå har altså utvalg som ikke er plukket av såkalte representative paneler, men det er utvalg hvor man har spredd på en måte undersøkelsen med en slags snøballeffekt, enten på sosiale medier eller gjennom kontakt med skoleeiere eller andre. Det betyr ikke at når man kommer opp i veldig store antall, så er det kanskje ikke representativ og sånt, for det kan det være, men man bare vet ikke helt. Og når det gjelder vår undersøkelse i FIX, så gjennomførte vi det i to omganger. Vi har et spørreskjema første og andre gang, og så inviterte vi bare de som var med første gang. Vi hadde betydelig flere svar da i runde 1 med nærmere 600. Vi har noen temaer for undersøkelsen, og det er alt for mye å gå inn på det nå, men jeg har lyst til å bare vise kanskje at det skjer noe med arbeidsformene, det skjer noe med de elevene som kanskje er vanskelig å ramme inn i skolens fysiske miljø fra før, de håper å si glipper enda mer ut nå, så er det mange lærere som savner også det der digitale, nei, det fysiske klasserommet. Og så ser vi da at det er en del som velger selvfølgelig mer digitalt og mindre på papir i den perioden som har vært.
Helt til slutt I denne første delen av webinaret så skal jeg bare spille ballen videre til noe som dere må følge med på, for det kommer flere undersøkelser. NIFU har spørsmål til Skole-Norge, og det en undersøkelse som går hvert eneste halvår, men det på tre ulike representative utvalg. Her snakker vi om representative utvalg som valgt ut over lang tid. Og denne våren så ble den gjennomført som vanlig. I tillegg så ble det laget en egen undersøkelse som ble gjennomført fra 14. april til 7. mai, og den rapporten publiseres 2. juni. Altså om bare en drøy uke. Og så skal Statistisk sentralbyrå, jeg har vært en del I kontakt med de skal prøve å sette opp et forskningsprosjekt om læringsutbytte. De skal altså da se på bruk av digitale læringsverktøy I ulike kommuner, og om noen hadde et større læringsutbytte våren 2020 sammenlignet med andre elever. Og for å måle det, så skal de da se på oppnådde resultater på nasjonale prøver for 5., 8. og 9. klasse. Og når det da gjelder denne presentasjonen som jeg har holdt, så det mulig å få tilsendt den på mail. Vi legger ut webinaret på våre sider. Det altså Fix sine hjemmesider, og det enkleste å skrive I nettleseren Fix, og så et mellomrom og UiO, så kommer du til våre hjemmesider. Og alle dere som har vært med, og også for så vidt de som ikke hadde anledning til å være med, men som var påmeldt, får en lenke til denne første delen av webinaret. Og de får også da selvfølgelig lenke til den andre delen av webinaret, som straks begynner. Det begynner nå klokka 3. Og det skal altså dreie seg om internasjonale perspektiver på det som nå har skjedd, altså koronaskolen og disse 1,5 milliarder elevene som har hatt en eller annen form for hjemmeskole. Jeg har lyst til å bare benytte anledningen nå til å takke Marianne Haglia fra Høgskolen I Østfold for deltakelse. Og Siv Olsen Fjørtoft fra Sintef Digital. Jeg vet at begge dere arbeider med datamaterialet deres. Og så det mange andre som jeg også har grunn til å takke, som jeg har vært I kontakt med, og som har delt data med meg, og også foreløpig funn, og som også selvfølgelig har publisert disse funnene I enkelte aviser og slik ting. Og så kommer altså de vitenskapelige publiseringene etter hvert. Med det så ønsker jeg Øystein Gilje, som faglig leder I Fix, å takke for denne første delen av webinaret om forskningen knyttet til digital hjemmeskole. Takk Bjørn Bolstad for å kikke på spørsmålene som kommet ut underveis. Jeg har svart på ett av de når det gjelder slides som skal deles. Og så det bare å ta kontakt med oss, enten på e-post eller gjennom sosiale medier. Dere finner Fix både på Twitter og på Facebook selvfølgelig, og på den egne YouTube-kanalen som vi har. Med det må dere gjerne holde følge, fordi at jeg har en liten dessert her, og det Aftenposten oppslag I dag, og Petter Brandtzæg I Sintef. Og Marika Lyders, og det gir meg en liten overgang, fordi at de som kanskje har stått for en veldig krevende livsfase I denne siste to månedene, det ungdommen. Og det en slags introduksjon til webinaret som straks begynner, og som altså foregår på engelsk med forskere fra Sverige, Australia og USA. Vi tar 20 sekunder pause, og så begynner webinar del 2.